japaner. Men denne Sergei Klevtsjenia skal vi også være meget oppmerksom på. Han møter altså Yasunori Miyabe. Klevtsjenia, han ble nummer 21 på distansen i 92. Miyabe nummer 6 på 500 meter i Albertville. Klevtsjenia gikk meget godt i sprint-VM. Han ble nummer 2 i sammendraget etter Dan Jansen. Og 500 meter gikk han best første dag. Da ble han nummer 3. Han kommer nok enda sterkere på 1000 meter, denne russeren. Ja, så er de... Nei, no warning, synes jeg hørte. Altså, det var et eller annet som var feil, og at ingen av løperne får advarsel. Det stemmer, det var noen problemer med mikrofonen, sa starteren. Dette kan bli et avgjørende par. Klevtsjenia har 36-27. Den personlige rekorden er satt her i vikingskipet. 36-40 har Miyabe. Ja, han var litt urolig, men han fikk gå Klevtsjenia. Men det er vel Miyabe som er raskest på de første 50 meterne. Men så kommer Klevtsjenia. 9-8 også på han. Meget bra Klevtsjenia, og jobber godt gjennom den innsjøen. Meget rask indre. Ja, meget godt løp så langt av Klevtsjenia. Miyabe kommer, virker litt nølende, synes jeg, ved inngangen til svingen. Det blir russeren som tar hjem denne parseieren, ja. Han klarte innersvingen sin bra, Miyabe, men det var ikke en japaner i full fres. Det blir Sergei Klevtsjenia. Ja da, 36-39, olympisk rekord, og 36-72 på Miyabe. Klevtsjenia opp i teten da etter det sjette paret, 36-39 og ny olympisk rekord, som du sa, Ove. Ja, denne Sergei Klevtsjenia, han har kommet kolossalt denne sesongen. Har altså ledelsen nå på 500, og han er altså meget sterk også på 1000 meter, denne russeren. Og holdt Miyabe klart bak seg etter en sterk og fin åpning. I det sjuende paret. Andrei Bakvalov fra Russland mot Gerhard van Velde fra Nederland. Og van Velde, han ble nummer 5 på 500 meter i Albertville. Bakvalov gikk ikke 500 meter, men ble nummer 11 på 1000 meter, så langt tilbake som i 88. Personlige rekorder her, 36-41 på Bakvalov, mens van Velde har enda til gode å komme under 37 blank. De er urolige, og nå synes jeg starteren sa inner lane, og det betyr at Andrei Bakvalov får den første advarselen. Jeg husker under verdenscupen at van Velde var oppe i en lignende situasjon. Da kom han leiende av gårde etter at Igor Sjelisovski hadde blitt diskvalifisert, og så falt like godt van Velde i første ytre. De var heller litt langt bak i køen på 500 meteren i sprint-VM, disse to. Så kommer de av gårde, og det er vel Andrei Bakvalov som har skaffet seg en liten ledelse. 9-8 har omtrent vært standard i dag. 9-9 blir det nå. Ja, man maser litt. Han blir litt høy også i denne innersvingen. Ja, men han har vel et brukbart tak på van Velde, og han stormer nå Bakvalov mot sin yttersving, mens van Velde nøler litt ved inngangen til sin indre, og kommer langt ut også, men det blir seier for Andrei Bakvalov, men jeg tror ikke tiden holder, men bra. Ja, 37-24 og 37-45, og dermed så er de der de vanligvis pleier å havne. I hvert fall har de gjort det denne sesongen. Ja, langt bak i køen som vi ser, og det er stadig Klevtsjenia med 36-39, før Hori 36-53, og Hong Guoliu fra Kina på tredjeplass 36-54. Og kineseren er den eneste som har klart å sette personlig rekord så langt. Ja, nå tror jeg at... Denne 500-meteren skal avgjøres i de to neste parene. Jeg tror ikke at Mikhail Gostroknutov kan gjøre noe, men denne mannen
Hiroyasu Shimizu. Han meget sterk, har en personrekord på 36.08, mens Vostroknikov han har 36.94. Og begge to debuterer i OL-sammenheng her i Vikingskipet i dag. Japaneren ble nummer to på 500 meter første dag i sprint-VM, og tre andre dag. Det altså Klepchenia som leder med 36-39. Men her synes jeg japaneren får overraskende godt følge. 9-7. En fantastisk åpning og får god kontakt gjennom yttersvingen her også. Det kommer til å stå på siste indre. Ja, helt opp i ryggen på russeren kommer han nå etter hvert. Han stormer inn i sin innersving. Kan han mestre den, så kan dette bli en fantastisk tid. Han kommer langt ut, men han holder seg innenfor streken. Godt gjort av Shimizu, som stormer mot mål. Det kan gå mot beste tid. Nei, han klarer ikke. 36-60 og 37-15 på Vostroknikov. Ja, ingen forandring i toppen. Shimizu går inn på fjerdeplass, og det stadig Klepchenia, 36-39. Ja, fantastisk godt løp av Klepchenia, men vi hadde vel trodd at tiden skulle vært bedre når vi hadde kommet så langt i 500 meter. Så kommer et sterk par. Aleksandr Golubev, kanskje den raskeste av alle på de første 100 meterne, og Grunde Njøs. Og Grunde Njøs debuterer altså i dag, mens Golubev han har en 7. plass å forsvare fra OL i Albertville. 36-14 har Golubev fra før. Grunde har 36-57. De var best første dag på 500 meteren i sprint-VM. Da ble Grunde nummer 6 og Golubev nummer 7. Ja, de kommer av gårde. Nå skal vi ha Grunde rundt denne banen. Ikke noe fall. Han blir hengende litt etter denne raske Aleksandr Golubev, som har 2-3 meter. Men 9-5. Fantastisk åpning av Golubev, og går så knistrende i den indre. Men Grunde Njøs går så meget bra ytre. Ja, nå må du bare satse mot denne innersvingen, Grunde Njøs. Du må ikke reservere deg. Kjør på. Du, og så er Grunde ned på mana. Han hadde store problemer. Det gikk ikke. Aleksandr Golubev vinner dette paret, men holder det for Aleksandr Golubev. Ja, det gjør det. Oi, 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 oi. 36-33. 36-66. Og dermed er det dobbelt russisk i teten. Oi, oi. Det hadde vel de færreste tenkt seg på forhånd. Vi snakket bare om amerikaneren og om japanerne. Men så kommer Golubev og Klepchenia. Og Golubev, han klarte altså å overliste Grunde Njøs når Grunde fikk store problemer, hadde han også i siste sving. Og med det feilskjæret, til tross for det Grunde Njøs, så går han inn på en 7. plass altså, og slår Dan Jansen her med 200 deler. Ja, de hadde omtrent de samme problemene, både Grunde Njøs og Dan Jansen. David Cruikshank, USA. Lars Funke, Tyskland. Og Funke debuterer her. Cruikshank var nummer 22 på 500 meter i Albertville. Jeg tror vel neppe at disse to kan blande seg helt inn i de fremste rekker her. Og så er det tjuvstart. Oi, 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 for en dramatikk. Grunde Njøs første 300 meter her i dag var jo helt fantastiske. Det var jo synd at det skulle skje UL i siste indre der. Helt så kunne vi hatt en mann på pallen her i dag. Ja, men han har ikke noe valg, Geirent. Det nytter ikke å reservere seg mot den siste indre. Det er bare å knalle til som Grunde gjorde. Trekker han seg litt i inngangen til svingen, så er det gjort. Dobbelt russisk, Aleksandr Golubev, 36-33. Sergei Klepchenia, 36-39. Og så Manabu Hori, 36-53. Ja, der kommer de av gårde. Og det David Cruikshank, som en ekte amerikansk strikkmotor, som leder her. 9-8. Også bra åpning av Cruikshank. Det blir litt tam i indresvingen der.
Ja, Lars Funke, du henger litt på etterskudd, men jeg synes han kommer bra borte på vekslingssiden nå. Han skal inn I siste indre, reserverer seg litt og blir hengende noe etter amerikaneren. Klarer ikke den siste indre som han skulle, og det blir klar amerikansk parseier, men ikke en tid helt I toppen. 37-37 og 37-80. Ja, det var den dårligste av de som har fullført uten å falle det på Lars Funke, 37-80. Forløpig det altså Alexander Golubev som står øverst på lista, og det skal veldig godt gjøres at noen I de 10 siste para kan gjøre noe med den tida. 36-33, den nye olympiske rekorden. Sergei Klevsjenia, Russland på andre plass, 36-39. Manabu Hori, Japan, 36-53. Da kan det se ut at det blir japansk medalje som det har blitt I alle OL fra og med 1984. 36-63. Og så Grunde Njøs 36-66. Ikke desto mindre svært hyggelig. I det 11. paret så det Vadim Shakshakbayev fra Kazakhstan som skal møte Ari Lof fra Nederland. Og begge to deltok I OL I Albertville. Shakshakbayev ble nummer 14 på 500 meter, Ari Lof nummer 29. Og 22 år gamle eller Shakshakbayev, han har en personrekord på 36-68, mens veteranen Ari Lof har ikke vært under 37 blank. Men jeg har vel sett Shakshakbayev bedre enn det han har vist denne sesongen. Ja, så det vel den nederlandske veteranen som litt tidlig ute. Det ytre bane som får advarselen. Ja, det Ari Lof som får den advarselen. Ja, vi ser her hvordan han glir ut. Klarer ikke å vente på starterens pistol. Det var Shakshakbayev som hadde den beste 500 meteren I sprint-VM. Han ble nummer 13 første dag, mens nederlenderen da ble nummer 19. Ja, der kommer de av gårde. Og det vel Lof som har en liten ledelse, men Shakshakbayev kommer. 9-8. Bra åpning av disse to løperne forhold til han har gått før. Ari Lof blir litt treg I ytre der. Ja, det har vært standard åpning nesten etterpå sprinteren I dag. Han har siste ytre Shakshakbayev og burde klare den bra. Ari Lof klarer også sin innersving bra, men jeg synes ikke at farten så stor at de klarer å komme helt opp I teten. Så vidt over 37, 37-07 og 37-52. Og som vi ser en 12. plass på Shakshakbayev, og han altså den som hadde den beste personlige rekorden av de som kommer etter vanningspausa. Så vi får se om noen I det hele tatt greier å slå seg inn blant de 10 her. Nei, det skal vel mye til at noen klarer det, men en skal aldri si aldri. Kiu Yuk Le fra Korea, Roland Brunner fra Østerrike. Og Brunner, han vel sterkest når vi kommer til 1000 meter. Brunner gikk 500 meter I Albertville, men falt I det løpet, og Le fra Korea, han debuterer. Ja, her står vi ikke stille. Det Roland Brunner som har den beste personlige rekorden av disse to med 37-21. Mens koreaneren og det vel koreaneren som mest urolig her. Ja, han får advarselen. Le for å være urolig på startstreken. 38-69 persen til Le. Ja, det
Brunner som kommer best i gang vel, men koreaneren henger godt med. Brunner klar ledelse likevel. Tiblan, den dårligste vel. Men allikevel så er det bra åpning av Ronald Brunner. Men det er jo en litt annen divisjon dette her enn de som har gått før da. Ja, skal vi se om Le klarer å gjøre noe i sin siste indre. Han kaster seg inn i den. Ser ikke ut han har respekt, men farten er jo ikke så stor som det de store kanonene har i siste indre. Klar seier til Roland Brunner. 37-47. Og 38-13 på Le. I hvert fall en personlig rekord på koreaneren og Roland Brunner for å sikre seg en bedre plassering enn det han gjorde i Albertville. Men Roland Brunner, som du sa, Ove, har jo størst sjanse mot med tanke på 1000 og 1500. Der vil nok heve seg en del hakk i forhold til dette her. Ja, i det neste paret, da det Michael Ireland fra Kanada og Sung Yol Chagall fra Korea. Og Chagall, han var meget sterk for et par sesonger siden. Han bare unggutten, men har vel stagnert litt grann. Han ble i alle fall nummer 12 på 500 meter i Albertville, mens denne Ireland, Michael Ireland, han debuterer her i dag. 36-99 har Michael Ireland, og Chagall har 37-31 som personlig rekord. Ja. Koreaneren vanligvis meget rask på de første meterne, men får godt følge her av kanadieren. 10-1. Ja, det blir maser, og kanadieren hadde problemer i indre der. Ja, de klarer ikke de samme sterke åpningene som de beste 500 meter løperne. Skal vi se om Chagall mestrer siste indre. Gjør han det, så har han en mulighet til å ta taket på kanadieren. Men det Ireland som går seirende ut av dette. 37-67 og 37-90.